Det er sagt, hva er det vi søker i vårt ras forbi sekund, gjennom luft og vann og tomme rom? Et lite stykke poesi. Nye verdener, midler mot tilværelsen, kreft og stansende hjerte. Gjett gjennom murer av lyd til vi tar igjen datoen av i går. Trykknappsboliger, automatisk føde, fødsel, hurtigere. Togene, skipene, stanser ikke, kan ikke, farten, utviklingen, hurtigere. Fremover, krig, fred, utslettelse, paradis. Kan ikke stanses, fremover, mot hva? Et lite stykke poesi. Et blad av skaperen på en gren som bøyer seg for vind. Men tiden, intet er umulig. Vi greier det, vi er der snart. Kjenner du ikke gleden? I utviklingen, snart. Hva kan du savne? Et lite stykke poesi. En bekk fra isen. For ingenting annet enn å sildre forgjeves gjennom en sommer. Men tiden, vi er der snart. Da stanses alle skip. Gjett tog, bilene bremser for bestandig, for vi er der. Vi går ut, vi lytter, ser og vet det. At vi vil ikke mer enn det, enn hva? En liten strofe i suset mellom trærne fra en ful strup. Ordløs, meningsløs, men meningen med alt. Og hvor var det vi stanset? Hvem regnet så langt med hvit frakk på? For hva vet vel en fiolin, en sang fra en ful, et hjerte som slår? Ikke mer enn et lite stykke poesi.